til slutt så skal de skrive ned navnet på så mange Oslo-ordførere som de klarer. Det en som heter det, jeg vet det en som heter det samme som meg også. Har du en bolle til? Tuller du det? Nei. Tiden ute! Gerhardsen, så det. Gerhardsen. Bli ferdig da! Må få dem ned da. Bli ferdig og få spørsmål da! Åh, gud. Åh, ja. Har de krydret noe på? Er det bare sånn sprøsmakten olje? Da skal vi gå gjennom spørsmålene. Det er fremtidens mat. Hallo? Hallo? Vi hører ikke dere. Nei. Kom igjen! Ok, hva... Andreas og Dagotto, hva har dere svart på første spørsmål? Navnet på de tre største undergruppene av leddyr? Insekt, edderkopper og krepsedyr. Dere har svart. Edderkopper, insekter, og så glemte vi den siste. Ok, den siste var krepsedyr, så det ble 3 poeng på Dagotto og Andreas. 2 poeng på dere. Jakob, Hilde, nevn de 3 viktigste grunnene til hvorfor verden er avhengig av småkryp. Pollinering, pollinering og pollinering. Det er det. Og dere har svart? Pollinering, nedbryting og mat for dyr. Ja, 1 poeng på dere og 3 poeng på dere. Har du svelget de her? Tiden er jo ute, det kan ikke være gjeldende insekter. Kom, søgge ned for å få det. Det gikk ikke.